tillegg til Ohms lov er Kirchhoffs lov er nødvendig for å kunne analysere strøm og spenning i elektriske kretser. Her har vi et knutepunkt med tre strømmer. En på 5 ampere som går inn i punktet, og en på 8 ampere som går ut i punktet. I tillegg er det en ukjent strøm, IX, som kommer inn. Et intuitivt så er det, bør det være opplagt her at den ukjente strømmen IX, den må være lik 3 ampere. Og da har vi egentlig brukt Kirchhoffs strømlov, som sier at summen av strømmene inn i et knutepunkt er lik summen av strømmene ut. Altså summen av strømmene inn, jeg skriver det på denne måten, er lik summen av strømmene ut. Hvis vi skal bruke loven formelt og sette opp en ligning for dette knutepunktet her, så ville det sett sånn ut. Summen av strømmen inn er 5 pluss IX. Og summen av strømmen ut, det er 8. Løser vi den enkle ligningen der, så får vi at IX er lik 8 minus 5, som er lik 3 ampere. Kirchhoffs strømlov har en forkortelse som vi bruker stadig vekk i elektroteknikken. Vi kaller den for KCL, som da er den engelske betegnelsen for loven. Kirchhoffs Current Law. Vi har et eksempel til her som viser hvordan vi bruker Kirchhoffs strømlov i praksis. Vi angir da hver av strømmene ved hjelp av piler på denne måten, fordi at alle strømmer har jo både en størrelse og en retning som vi må angi. Og det er lurt å gi strømmene et navn før vi begynner, og en definisjonsretning, og holde oss til det under utregningen. Her har vi et knutepunkt med 5 strømmer. Verdien på strømmene er oppgitt her. Og vi ser at det er en ukjent strøm som går ned på denne måten. Hvis vi holder oss til definisjonene her, så er det veldig lett å sette opp Kirchhoffs strømlov. Vi kan sette opp definisjonen først. I inn er lik I ut. Altså summen av strømmen inn er lik summen av strømmen ut. Vi setter opp strømmen inn, som da er I1 pluss I3 pluss I4. Alle de tre peker inn mot knutepunktet. Tilsammen så må de være lik summen av strømmen ut, som er IX og I2. Når vi setter opp denne ligningen her, så tar vi utgangspunkt i definisjonene vi har i figuren. Vi tar ikke stilling til hvilken retning strømmen egentlig går. Det får vi når vi tildeler verdier som er gitt her. For eksempel så ser vi det at I3, den er negativ. Det vil si at strømmen i virkeligheten går ut fra punktet, men det har ikke noe å bety når vi setter opp ligningen vår, fordi at den er definert inn i punktet. Og det vil bare si at vi må sette den inn med negativt fortegn når vi fyller inn tall her. Så I1, den er 2, og så I3 er minus 7, derfor setter vi minus 7 der. Og I4 er 5. Det er da lik IX. I2 er 4 ampere. På denne måten.
Løser vi denne ligningen her, så får vi at Ix er lik minus 4 ampere. At den får negativ fortegn betyr bare det at strømmen går motsatt vei av det som er definert her oppe, men det har ingenting å bety. Vi beholder definisjonen på strømmen og setter svaret opp på denne måten med fortegn. Den andre av Kirchhoffs lover vi skal se på er Kirchhoffs spenningslov. Den forkorter vi gjerne KVL, Kirchhoffs voltage law. Den sier at summen av alle spenningene i en valgt retning i en sluttet krets er lik null. Det vil si hvis vi går rundt denne kretsen og kommer tilbake til utgangspunktet, så vil summen av alle spenningene vi støter på underveis være null. I denne kretsen som er vist her, så er det en ukjent, nemlig Vx, og den kan vi finne ved å bruke Kirchhoffs spenningslov. Ja, nå er det gitt noen verdier på noen av disse spenningene, men i utgangspunktet så bør alle spenningene i kretsen har et navn. Så hvis jeg begynner med det og gir spenningen et navn, så kan jeg sette opp et uttrykk for summen av alle spenningene i kretsen. Da er det sånn at vi begynner på et punkt, et bestemt sted i kretsen, og så går vi rundt i en retning. Her viser pilen en omløpsretning som vi går i. Og vi legger sammen alle spenningene med fortegn, og da gjør vi det sånn at hvis spenningen er positiv i den retningen vi går i, det vil si at hvis den stiger gjennom elementene, så setter vi pluss foran, og hvis den synker gjennom elementene, så setter vi minus foran. Hvis vi nå begynner i dette punktet her, og går i omløpsretningen, så ser vi at Vs vil stige gjennom i retningen vår, fordi at den er pluss i den retningen som vi går. Altså vi går fra minus til pluss i vår omløpsretning, og derfor kan vi beholde plusstegnet foran Vs. Ja, vi kan sette pluss foran her for sikkerhets skyld. Men når vi kommer til den første motstanden her, så ser vi at spenningen er mest positiv til venstre her. Det vil si at den synker i den retningen vi går i. Da må vi sette minus foran. Det samme tilfellet her med V2, mest positiv der vi går inn og synker i omløpsretningen. Setter minus V2. Og så er det den siste da, samme tilfellet der. Vi kommer inn i plussenden og kommer ut i minusenden. Det vil si at spenningen synker i vår retning. Og så setter vi minus Vx. Kirchhoffs spenningslov sier at summen av alle disse her er lik null, for nå har vi kommet tilbake til utgangspunktet vårt, der vi begynte. Hvis vi nå setter inn tall, 15 minus 10 minus 2, så den ukjente Vx, er lik 0, så kan vi løse denne ligningen og få at Vx er lik 3 volt.